Hallo! Så denne uka på Dillbergs TV så har vi Gaming Week. Så da sendte hun inn med et spill som heter Trophies Quest, som jeg skal spille i dag. Jeg har aldri spilt før, og jeg aner ikke hva det går ut på. Men det står i hvert fall at det er et hysterisk dumt spill. Så jeg skjønner egentlig ikke helt hva det går ut på enda, men ja. Vi får bare se hvordan det går. Start game. Åh, det er sånn så greit. I want to play a game with you. Turn off TV to get to the next level. Skal vi trykke der? Åh, nei. Nei, nei. Da prøver vi igjen. Åh, ja. Smart. Hva skal jeg gjøre her? Hva er det som trykker på da? I'm so smart. Hva er det som trykker på? Hva skal jeg gjøre da? Of course. Åh, nei. Sånn! Ja! So smart. Hallo igjen. Hele dataen min klikket nettopp, så jeg fikk ikke spilt ferdig spillet. Og mange av klippene ble slettet. Og jeg aner ikke hva som skjer, så derfor ble videoen litt kortere enn forventet. Jeg tror ikke at dataen min tålte å ha så mange program oppe samtidig. Så jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, for jeg kan ikke spille noen nye spill. Så det får nesten bare bli som det ble, og sorry for at videoen ble så dårlig som den er. Mac-en min, den er seriøst stopp. Full, så det kan enda ha noe med det å gjøre. Men ja. Jeg håper i hvert fall dere likte videoen frem til nå. Ja. Selv om dette var veldig dumt. Så da snakkes vi neste uke. Ha det!